Nei, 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 Gregersen, jeg vil ikke si hvorfor jeg skal låne den ridepisken din. Nei, altså, det blir en overraskelse. La meg få fred nå, altså, jeg kan bli ferdig med årsregnskapet. Ja. Firmamesterskap på gyngehest, ja, ja, det er selskapslig som gir susen, det tenker jeg, altså. Skal vi se, nå har de ledd av firmafestene til partygeneral Larsen for siste gang, altså, for i år så går alt etter planen, skal vi se. Der har vi altså papirhatter og velkomstring til alle. Ja, og så må jeg huske ballonger til ballongdansen, og så bare å kopiere opp sangene. Faen, jeg tror vi trenger mer børst også, ja, altså, skal vi se. Ja, du, et øyeblikk, du. Ja, skal vi se. Ja, hvem er det? Hei, hallo, jeg er Einar. Nei, så flott da. Er det alt du er, eller? Hva? Nei, jeg bare mener at jeg for eksempel, jeg er 35 år, single men happy, urettferdig overbetalt og ansvarlig for århundrets hippeste firmafest. Og hvis ikke du er noe mer enn Einar, ja, så er det ikke sikkert at du passer inn i schedule min, ikke sant? Åh, nei, jeg er Einar fra Einars Strip og Catering, hvis det hjelper noe. Ja, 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 altså klart, kveldens høydepunkt. Firmafest, det er jo ikke skikkelig firmafest her hos gutta boys, ikke sant? Uten noen nakne damer til pjolter. Fy faen, jeg har i kjesen, altså. Ja, men faen, du, jeg trodde skreppene kom selv, jeg skjønner du. Så jeg kunne ha en liten sånn her audition her og greier. Skreppene? Ja, men har du med noen bilder der, kanskje? For jeg vil ha noen med, yeah! De svære pupper, altså! Nei, det er jeg som er Einar. Den der synes jeg at jeg har hørt på veldig kort tid siden. Du, er det en replikk fra en kjent film, eller? Fy søren, jeg er kjapt, altså! Det er jeg som stripper. Du, prøver å ta over her, eller? Du holder med en som er morsom, da, vet du! Ja, nei, altså, jeg ville bare fortelle om strippenummeret, slik vi avtalte på telefonen. Åh, faen. Åh, faen, du er mannlig stripper, altså. Ja. Du, hva tar du oss for av det? Tror du vi har firmafest på 40 mann i sin beste alder, og så, da snakker jeg om 40 mannfolk, altså, som slår ut håret og er buddies en gang i året. Tror du vi har firmafest for dem, og så topper vi kvelden med en mannlig stripper? Hva? Nei, altså, det er jo... Ja, men på svarte fest, det er jo i kveld, jo. Har du ikke noen kvinnelige stripper, da? Altså, det er bare meg, det er derfor det heter Einar. Ja, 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 jeg skjønner det nå, da, vet du. Det var min jeg får lov å arrangere firmafest. Jeg har i hvert fall helt sikkert tenkt deg hvordan gutta kommer til å erte meg i lunsj nå, da. Hva vi enn har funnet på tidligere, så er det aldri noen som har kommet drassende med en mannlig stripper, altså. Aldri, aldri, aldri! Det er jo genialt, jo. Gutta kommer jo til å synes at jeg er kling, jeg er en partybombe! Pang! Hold kjeft, hva gjør du? Jeg driver Einar stripper. Ja, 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 men hva er det du gjør når du stripper? Jeg tar av meg klærne. Du, nå skal du være jævlig forsiktig, altså. Ja, men altså, jeg gjør det i takt med musikken, og så danser jeg rundt blant gjestene. Ja, men du har ikke noe spesialitet, altså. Jo, jeg har en som er veldig populær. Ja, ja, hvilken er det, ja? Det er Einars spesial. Hva er det, da? Jo, altså, når jeg er blitt naken, så forvandler jeg meg til en attraktiv kvinne. Nei, altså, sier du det? Ja, du vekker opp noen døde og tryller frem en kanin i samme slengen, eller hva? Nei, jeg forvandler meg bare til en attraktiv... Men hvordan gjør du det, da? Jo, altså, når jeg bukker for applausen, ja, så tar jeg tak bakfra, så tar jeg tak, altså, i lemmet mitt, og holder det igjen når jeg reiser meg halvveis opp. Hæ? For da... Da ser man bare en sånn trekant med hår der nede. Og da ser du ikke at jeg er en mann der. Og så slapper jeg av oventil mens jeg trekker skuldrene sammen slik at brystmuskulaturen blir slapp og får bli dannet to pukler foran her. Det er jo helt vilt det der. Men det er veldig populært på kontinentet. Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg kan vise deg her og nu. Her? Ja, bare vent til jeg har blitt naken. Ja, men, det går ganske raskt. Ja, ok, ja, men du, vær rask da. Ja, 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 skal vi se nu. Tam-taram, bom-bom-bidu. Nei, du, ikke bruk tid på selve strippingen, mann. Du bare får av... Jeg lever meg slik inn i rollen. Ja, jeg skjønner det. Men se nu. Ta-da! Nu er jeg naken. Ja, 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 jeg ser det. Fortsett, du. Ja, men altså, jeg kan jo ikke bukke. Hva? Det er jo ingen applaus. Ja, ok, ja, ja, vel, ok, ja, hurra, hurra. Ja, se, nu bukker jeg altså da, og så tar jeg tak der bak, og drar lemmet mitt bakover, og når musikken kommer på nu, så kommer jeg til å reise meg opp. Musikken?
Ja, gamle svarten, kan du den? Kan du ja. Nynne gamle svarten? Ja, det var sånn. Ja, ta syng den. Gamle svarten, ja. Den beste... Ta så fort da, jeg tar. Ja, men nå kommer jeg snart. Ja, kom igjen da. Gamle Hei, Larsen, her er den ridepiske du ville... Hva? Hva? Ha han? Ja, unnskyld, jeg avbryter hvis noe er litt privat, skjønner jeg. Nei. Og... nei, hei, jeg er Einar. Hei, gutter! Kan man se på Larsen da? Nei. Som fordyper seg i årsregnskapet! Nei! Kom her, gutter! Nei!